Bailen slipper feltet til det niende løpet, Stalvarsbergets løp. Galopp for nummer to, San Shanti, der en jungens komet som piler til tet. Der ute tre Felix, som er nærmest sammen med fire Bjørstad, er de ned igjen, to San Shanti. Rundt den første svingen så leder en jungens komet. Jungens komet er fulgt av nummer tre Felix. Vi har der bak fire Bjørstad, er de to San Shanti. Kommer her med ledende en jungens komet. En jungens komet er noen lengder foran tre Felix her. Med drøyte 1200 igjen, og så fører han en jungens komet. Tre Felix, vi har fire Bjørkstad, de to San Shanti. Nummer en jungens komet, tre Felix nærmer seg her i det vi skal opp og passere nå. Så har vi litt i overkant av en runde igjen og av det niende løpet. En jungens komet, tre Felix, der bak galopperer fire Bjørkstad, Eddie med R2 San Shanti. Kommer her med en runde igjen med en jungens komet. En jungens komet, tre Felix, der bak to San Shanti. Så følger fire Bjørkstad, Eddie. Inn på denne siste svingen, jungens komet og nummer tre Felix. Fortsatt en jungens komet, tre Felix, der bak to San Shanti, fire Bjørkstad, Eddie. Kommer her nå straks ut på den siste borte langsiden, så leder han fortsatt en jungens komet. Det er nummer tre Felix som har drøye lengden frem, der bak to San Shanti. Så det er en god bit ned til fire Bjørkstad, Eddie. Her tidlig på siste langsiden, en jungens komet. Tre Felix går i nærkamp her, ca. 600 igjen. Galopperer på nytt to San Shanti. Dette er ned igjen i trav. Her inn på den siste svingen så er det en jungens komet. Det er nummer tre Felix, det er nummer to San Shanti som kommer tilbake etter sin galopp. Der bak fire Bjørkstad, Eddie. Rundt den siste svingen, her kommer de to duellantene der foran nummer en jungens komet. Tre Felix prøver å gå i nærkamp. Så er det en bit ned til to San Shanti og fire Bjørkstad, Eddie. Vi kommer her med 300 igjen til mållinjen nå med ledende en jungens komet. Tre Felix stiller et spørsmål her, drøyt 200 igjen. Tre Felix på siden av nummer en jungens komet, der bak to San Shanti. Tidlig på oppløpet her med nummer tre Felix. Tre Felix og nummer en jungens komet gjør opp. Tre Felix, jungens komet, ny galopp, to San Shanti. Kommer her 100 fra mål nå, så er det nummer tre Felix med et lite overtak på nummer en jungens komet. Tre Felix, jungens komet, side om side her, den siste biten innvendig. En jungens komet kommer tilbake, men det er nummer tre Felix. Tre Felix foran en jungens komet, to San Shanti, så følger fire Bjørkstad, Eddie. Vinner av dagens niende løp, Stalvarsbergs løp. Det gikk til nummer tre Felix og Thea Sundkjøn. Og dette ble en spennende greie. Gratulerer! Tusen takk! Fortell, hvordan løper? Jeg synes egentlig det gikk ganske bra. Jeg klarte å holde den i trav hele veien. Så. Ja, det er klart. Du så til de grader. Og det er spennende oppløp det for oss som satt og så på. Og hvordan var følelsen din nedover oppløpet? Nei, det var jo litt spennende, men det føltes egentlig bra. Du følte egentlig at du hadde kontroll? Ja, jeg følte egentlig litt det. Ja, men ingenting er bedre enn det. Felix 3, kjempeflink pony, tok årets første seier nå, og nå går det en spennende sommer i møte, får vi tro. Ja. Har du blinket ut noen spesielle oppgaver? Planen er vel kanskje å starte på sommertravet. Det må være et håp på hjemmebane der. Vi er veldig glad for at dere kom til Bergen. Har du hatt en bra helg? Veldig bra. Det er godt å høre. Da må dere komme tilbake en gang også. Vi gratulerer så mye med seier i Stalvarsbergs løp. Tusen takk. Thea Sundkjøn, husk på bak nummer 3, Felix 3. Og i trening hos Marianne Sundkjøn, vinner av dagens niende løp, Stalvarsbergs løp. Og ut i seiersdefilering får vi sammen med de to øvrige pallplassene. Det var nummer 1, Jungens Komet, det her Mine Gassegg. Og nummer 4, Bjørkstad Eddie, Stian Sandmo Lysand. Vi gratulerer!